2, 1, kjør! Start 5 høyre, 50, 5 venstre, 30, 4 høyre, 4 venstre over grønn, den kniper til 3, 5 høyre, 5 venstre, 6 høyre, 5 venstre, 100, 5 høyre, 5 venstre, 50, 4 venstre. 4 venstre, 30, 5 høyre, opp 50, 5 høyre over krøen, 6 venstre, 6 høyre, 6 venstre, krøen 30, 4 venstre over krøen, 80, 1 venstre i veidele. Nede 4 venstre, ja. Hæ? Ja, eller fortsett. 5 høyre over grønn.